Ja. Ander, passt du auf? Ja, gut auf. Jetzt gibt es ja ein Baum. Param, pa, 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 pa. La, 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 la. Ja, ja, ja. Du overlever. Det er ikke god nok. Ja, selvfølgelig. Her var det 2-0. Ja, la oss få tilbake 2017 nå da. Jævlen, se! Der den! Å nei, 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 kabler, kabler, lys, lys, lys! Ben! Nå sitter fast! Nei! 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 De gjorde mer for meg! Nei, det var akkurat det jeg visste kom til å skje! Nei, det bare, det regner meg tilbake. Altså, hørte Rune at han skal ha litt av stream der, da. Fylle på litt av stream og opp der er pils! Skål, da! Fy faen, det er deilig, ja! Endelig får jeg være med å strippe også! Faen, få på noe god musikk her, da. Nei, det er god musikk her, da. Men fatt og faen, stopp, opererer det opplegget her. Hvor er faen meg vindampen her da? Er det vindamp her da? Hvor er røvballebandet henne her da? Røvballebandet, ballebandet. Her vet du, over det vet du. Hvordan skjedde det der? Jeg vet ikke om det er helt greit å si, men jeg skulle si sånn der, sånn jeg ser ut nå, er Hixi og Sylvia som hadde konkurranse, men så kunne på en måte se verst ut med fitnesser. Litt dansesession her. Tusen takk. Håper du har hatt en fantastisk bra stream. Veldig koselig. Håper det har vært strålende bra. Sett sangen på pause. That's slipping up too much. Got it. Vær så god, Ta-da! Foten til Jenny Skavlan på Bad Kjartan Show, only on Bad Kjartan Show. Nei, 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 nei! Jeg kan ikke! Cancer! Honker deg på meg da, Løk! Hvordan er det mulig da? Mamma, han står der! Hopp, hopp, hopp!
Hello, Nick! Say hello to panelet! Hello! He says say hello. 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 What's going we're on? We're just chilling. You guys are so beautiful. You guys are great. Yeah. Thank you. Folkens, det ikke alt som bør streames. Jeg beklager, men vi skrur av nå. Beklager. Ha det. Når Når dere reiser til helvete, jeg får jo faen ikke lov å snakke engang. Det er også faen ikke, sånn helt seriøst. Hvis ikke jeg får lov, satan, jeg muta. Helvete, nå blir jeg forbannet. Satan, jeg har sluttet å snakke her og sagt, hvis ikke jeg får lov å snakke nå, så gidder jeg faen ikke å spille med dere. Oi, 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 oi. Jævla, jeg stikker. Jeg har ikke FPS, hæ? Hei, dogger i bilen din? Ja. Vet du hva du skal gjøre da for noe? Nei. Jo, skal jeg fortelle deg. Ja. At du kjører med gjennom lufta. Ja. Ja. Det må du ikke gjøre. Nei. Kanskje var det sånn sirkulasjonen inne her? Ja. Ja, men sett på den utdannte. Ja, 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 ja. Sett på air-condition. Ja, selvfølgelig. Ja, ja. For da får du slipper det tullet her. Ja. For du kan få bot for det. Ja, ja, ja. Det stemmer det, ja. Ja. For du stopper. Takk, tusen takk, hjertelig. Tusen takk for tips! Hold on, God. Come on, I said that. Nei. Dette var faen meg. Parodi. Nei, er det kødd? Hvordan skal komme ut? Det er kanskje det sykeste. Altså, det er det dårligste jeg noensinne har spilt i mitt jævla liv. Nei, nei! We're so close, guys! We're so close! What the fuck is going on? Ah! 100,000! 100,000, guys! Let's fucking go! Let's fucking go! Ah! 100,000! Så hvis man hopper ned der nå, så er man død, liksom. Det er jo sprøtt. Oi. Du prøvde, du. Kenny R ser ut som en snill MeToo. Abu, helvete. På hvilken side av MeToo, liksom? Et offer, eller en sånn en snill overgriper? Jeg vet ikke hva han gjør. Hva faen, da? Det er ikke det, Bjørn her! Ja, jeg fant seg jo alle på her. Jeg får ikke ut en dritt. Jeg dør sikkert før jeg kommer frem. Er du ikke glad da? Jeg får ikke glad da med! Nei, jeg sikker når jeg kommer bort. Skyt Bjørn da! Ja, men jeg har ikke skudd inn! Men det er du og Bjørn da. Ja, men han andre gidder. Jeg gidder hvis jeg kommer frem. Hva er det du driver med da? Jævla fittetryne altså. Jeg halter alt på å dø her da. Ja, så fint da. Må du gå med meg da. Jeg er død. Ja, det... Jævla drittsekk. Kan ikke jeg hjelpe særlig med? Fy faen, jeg håper jeg spiser deg. Ja, hva faen skal jeg gjøre da? Fuck off. Hey Google. Ned 70%. Satt til 40% for øyeblikket. Ja, hold kjeft. Hey Google, ned 70. Hey Google. Hey Google. Hei, Google! Ok, Google! Faen! Google! Hei, Google! Google! Hei, Google! Hei, Google! Ok, Google!
Nå gikk jeg etter det da! Det kan jeg ikke gjøre! Det har jeg ikke tid til! Jeg har ikke tid til det der! Jeg kan ikke! Hva skjer her? Altså, helt ærlig! Tre eller fire-fem gutter står i ring, og så skal de runke med en kjeks, og så sitter man som er ferdig og eter han. Nei, fy faen! Det har jeg gjort! Hei, jeg tar det samme som Ruben, kylling bongboao, med dobbel ris og susøt saus. Skru deg! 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 Skru deg!